Hei! I denne filmen skal jeg dele noen av mine erfaringer med oppsummeringsvideoer. Jeg heter Magnus Nord og underviser IKT og læring på Høgskolen I Østfold. Og I mine klasser så pleier det å være veldig mange studenter, et sted mellom 300 og 500 studenter. Og da har vi måttet innføre litt egne regler I forhold til kommunikasjon. Det ene det at studentene mine får ikke lov til å sende personlige henvendelser til meg, hverken I Canvas eller MS, på e-post eller på Facebook. Jeg sier at spørsmål sendt som individuelle spørsmål, det besvares ikke. Og så får jeg studentene til å stille de spørsmålene på ting de lurer på, det får de stille I et diskusjonsforum I det kurset som jeg jobber med. For når jeg da svarer en student, så svarer jeg mange studenter samtidig. Men det jeg har begynt å bruke, som jeg har fått god tilbakemelding på fra studentene, det at jeg lager oppsummeringsvideoer. På skjermen nå så kan du se et eksempel på et diskusjonsforum I IKT PedMOOC. Dette studiet hadde 400 studenter. Og som du ser her så varierer det jo litt hvor mange innlegg vi har I forhold til hvert tema. Fra to innlegg på en modul til 233 innlegg på en annen. Og det jeg på en måte har gjort, det at jeg leser jo da diskusjonstrådene I en modul. Og når det nærmer seg tid for slutt på den modulen, så går jeg ofte inn og så ser jeg hva det mest frekvente spørsmålet som har kommet inn I denne modulen. Og så tar jeg og så spiller jeg inn en video der jeg muntlig svarer på de forskjellige spørsmålene som har kommet fra studentene. Jeg har også utviklet dette til å være liksom, her har vi vært, her vi nå, dit skal vi. Så det jeg gjør I disse filmene, det at jeg svarer på en del av de mest frekvente spørsmålene som har kommet inn I diskusjonsforumet I løpet av den siste uka eller to eller tre. Så forteller jeg litt om hvor vi nå, hva vi skal gjøre typ neste uke, hvilke oppgaver som skal leveres de neste ukene, og så gir jeg ofte litt praktisk informasjon. Kommer det opp en gruppeveiledning, eller skal det leveres en eksamen eller en oppgave, så nevner jeg litt om det I forhold til praktisk karakter I forhold til hva som skjer fremover. Denne informasjonsfilmen den poster jeg som en kunngjøring til studentene mine, både I Canvas og I den Facebook-gruppa jeg underviser. Og det kan da se ut typ som dette her, at jeg embedder selve videoen, så sier jeg med punkter hva denne filmen faktisk handler om. Og så går de aller, aller fleste studentene mine inn I løpet av 24-48 timer. To tredjedeler av studentene har da sett denne videoen I løpet av denne tiden. Jeg poengterer at det viktig for studentene å holde seg oppdatert med å se disse filmene. Til gjengjeld så prøver jeg at de ikke skal bli så veldig lange, slik at de ikke må avbryte hverdagen sin for mye for å se denne informasjonsfilmen. Så til spørsmålet av hvor ofte sender jeg ut sånne filmer. Som du ser på skjermen her, så det ikke en ukentlig foretred. Jeg sender ut en informasjonsfilm når jeg føler at det trengs. For eksempel så ser jeg at jeg har sendt ut her både I uke 10 og 11, men før uke 10 her så var det uke 6 siste gang jeg sendte ut en informasjonsvideo. Så det en kost-nytte vurdering jeg gjør til enhver tid at jeg sender ut slike informasjonsfilmer når jeg føler at det informasjon eller tolkninger jeg trenger å spre til studentene. Og det jeg føler at jeg får igjen da, for å lage disse informasjonsfilmene, jeg føler at det blir mindre spørsmål fra studentene I diskusjonsforum om disse tingene. Og så føler jeg på en måte at jeg på tilbydersiden og gir god informasjon slik at studentene mine skal kunne strukturere studiehverdagen sin.